Hvordan skaper vi en levende by som tar klima- og miljøutfordringene på alvor? Et godt sted å bo, enten du er ung eller gammel. Fremtidens byer trenger gode samfunnsplanleggere som tør å tenke nytt. Vil du være med å påvirke denne utviklingen? Da synes jeg du skal søke bachelor i samfunnsplanlegging og kommunikasjon innen 15. april.